Velkommen til Freddys matprogram her. Nå skal vi ordne lasagne. Og da... Hva faen skal vi ha ketchup? Smør. Og da trenger vi 500 gram kjøttdeig. Som vi ser så har jeg satt på platen på 9. Og kjøttdeigen ligger klar. Da trenger vi litt rønne. Smøring i pannen, ja. Trenger litt smøring i pannen, ja. Litt mer smøring i pannen, kanskje, ja. Og som vi ser, så ble det et stoppskilt. Nei, det ble et parkeringsforbudsskilt. Så nå må vi bare vente på at platen blir varm. Og så trenger vi også selvsagt en Toro... Lasagne-eske med ingrediensene vi trenger. Det er da en italiensk ovnsrett med pastaplade og kjøttskråstek ostesaus. Det er jo herlige saker. Og nå ser vi at smøret begynner å frese og frøse. Ja, det er ikke noe tull. Så nå skal jeg palme de kjøttene igjen. Ja, så nå driver jeg å... steke kjøttdeigen som vi nå ser her. Den er jo ganske fin, denne kjøttdeigen. Og så, ja, så glemte jeg å si at du må sette på ovnen. Stekeovnen på 200 grader. Ja, kjempesaker dette. Det skal bli så godt å spise. Og jeg skal spise så en sprekker. Så må jeg på to driter. Det går bra, det går bra. Hvorfor blir jeg svensk nå, faen? Da har jeg bruna kjøttdeigen, som vi kan se her. Kjøttdeigen er akkurat ferdig bruna. Og da står det på esken, som vi må lese på. Det står jo bruksanvisninger også, vet du. Det står der at vi må trekke pannen av varmen. Tøm posens innhold over, bland godt. Held på 3,5 dl vann. Og... 5 dl melk under omrøring, det er sikkert veldig viktig. La det småkoke i 2-3 minutter. Minutter? Så bare du... Ja. Da har jeg blandet vatten og melk. Melk. Og det skal nå småkoke i 2-3 minutter. I tillegg, og i tillegg så har jeg vært på do og tisset, og hvor jeg bommet på do, nei, jeg er ute. Men det er jo et helvete å få vann, denne sausen til å begynne å koke, men er det sånn det er det? Det er sånn det er det. Ja, sånn ser det ut etter at jeg har vært på fest og drikket alt for mye mjød. Da ser det sånn ut i fotene av senga mi. Ja, det bobler ikke, men det kan det jo fort gjøre når jeg slipper en smygger. Ingrid, blir hun ikke out? Ja, god dagen igjen. Da har jeg tømt sausen og kjøttdeigen oppi en ildfast form her, som vi ser. Så har jeg strødd på litt grønne ost på. Det er en såkalt eksklusiv Norvegia-originalskivet. Så nå er det bare et spørsmål om å få driten inn i ovnsteikovnen her. Og den ovnen står på... 200 grader oppe. Ja, det gjør det. Det er jo genialt. Så skal steke retten midt i ovnen med 200 grader i cirka 30 minutter. Staler sånn ut av ovnen. Den står i 5 minutter før den serveres. Da skal jeg sette retten inn i ovnen. Og der var retten i ovnen. Så da er det vel bare å smøre seg godt inn med tålmodighet i 30 minutter. Nå må jeg huske på
Sette klokka på 30 minutter. Se der, nå går det nedover, ja. Nei, men da er det bare et spørsmål om å rydde opp av denne skiten, så er det bare å sette seg ned og klø baller her og alt det der i 30 minutter. Få en ost, din jævel, sånn. Det er jo lov til å hygge seg også med ingrediensene. Har du noen gang sett et så merkelig hus? Det har ikke jeg. Men, la oss nå... Hører vi ikke klokka nå? Da er det snart tid for mat til alle barn og voksne som bor her. Og det vil si meg, for det er bare jeg som bor her. Skal vi ta en snarlig kikk på hvordan det ser ut inne i ovnen? Det ser jo herlig ut der. Det ser jo fantastisk godt ut. Ja, visst faen gjør det det. Men det var nok bare den første klokka som ringte. Det ringte faktisk den andre klokka også. Hold snavla på deg, din jævla drit. Ja, kjempesaker, men... Ja, da skulle vi vel kanskje tenke på å ta ut våre herlige rett her. Ja. Og kanskje vi også skal lage oss en enkel salat til denne retten. Bare for å spice opp smaksløkene litt her. Jeg tror det er på tide å ta ut retten. Ja, hei og god dag igjen. Da har jeg tatt ut lasagnen fra ovnen. Så har vi juksa litt grann, og... vi har faktisk ikke juksa i dag. Vi har faktisk steket bare en rett. Så står det på pakken som ligger der at den skal godgjøre seg i 5 minutter. 5 minutter, da setter jeg på klokka. Det er jo ikke nødvendig å sette på klokka bare for å stå i 5 minutter. Men jeg gjør det nå like faen. Så skal jeg kutte opp litt kinakål her. Og sprute på litt dressing. Selskapsdressing fra Fader Martin. Ja, det er en god årgang, denne dressingen. Jeg ser det. Jeg tar den ut fra... dressingkjelleren og skitord. Så da er det bare å kose seg og velbekomme.